I 10 uker har dere stilt fram deres favorittings fra hvert 10 år. Det er klart for den store finalen. Her er finalistene. Ostehøvel. Boksåpner. Vaffeljern. Mixmaster. Platespiller. Kaffetrakter. Mobiltelefon. Digitalkamera. GPS. Robotsesuger og robotgressklipper. Hvilken dings mener du er århundrets dings? Stem her og vinn gavekort på 10 000 kroner.